Nå vi på oppløpssiden med å etablere forskningssenteret SFI Leo Lifetime Extension of Offshore Asset. Vi skal øke levetiden og inntjeningen for dere som eier og drifter utstyr offshore. Vi har fått inn allerede de første letter of intent, men vi vil ha flere. Vi sikter på å dekke hele verdikjeden fra operatør, utstyrsleverandører, underleverandører, og vi vil ha deg med. Jeg heter Rune Slambørs og sjefsforsker ved Norse Norwegian Research Center.